Matematisk modellering, det er en mer teknisk måte å si hva en driver med i fysikk. Altså det er jo naturvitenskapelig metode, men det er litt mer at det er fokus på matematikk, at en bruker matematikk for å forske på hva vi kan observere i virkeligheten. Så vi starter med observasjoner i virkeligheten. Og så, ja, la oss si at den skal studere det her med akselerasjon, eller tyngdeakselerasjon, tyngdekraft. Vi trenger først noen definisjoner. Må få på plass det. Så vi kan definere hva strekning er. Vi kan definere strekning, fart, akselerasjon, tid. Ja, kan skrive noen av de her. Akselerasjon. Før vi kan begynne å snakke eller analysere noe, så må vi definere hva vi skal analysere. Så, ja, jeg har skrevet noen av de definisjonene som en bruker. Det neste naturlige å gjøre nå er å gjøre antakelser. Så vi antar for eksempel at tyngdekraften er konstant. Vi har antakelser. Og så kan vi se bort ifra luftmotstanden, eller i stedet for å se bort ifra luftmotstanden, så kan en jo si at vi steller med vakuum. Eller at hvis ting beveger seg sakte nok, at vi ser bort ifra luftmotstanden. Den er ikke sterk nok til å påvirke resultatet i stor nok grad. Vi kan jo anta at tyngdeakselerasjon den påvirker alle ting like mye, og at tyngdekraften er lik overalt på jorda, og så videre. Jeg har nevnt noen av de antakelsene som er mest relevant. Men det er viktig å gjøre en... Det er veldig fort gjort å anta noe som ikke du er klar over at du antar. En slags implisitt antakelse, eller at du ikke er helt klar over at du faktisk har antatt at du har konstant tyngdekraft, for eksempel. Da kan en være fort på ville veier. Eller hvis du sier at hvis du ikke hadde sagt noe om at tyngdekraften påvirker alt like mye, og du kun tester en banan, hvordan faller en banan ned mot bakken, så har du jo egentlig antatt at det påvirker alt like mye hvis du kun tester en banan og sier at dette resultatet vil også påvirke en lyspære. Så har du egentlig gjort den antakelsen. Men for å sjekke om det faktisk funker for lyspærer i tillegg til bananer, så må du jo finne ut av det med hjelp av et eksperiment. Si noe om det litt etterpå. Men vi har gjort noen antakelser, og de antakelsene de har noen logiske konsekvenser. Og de konsekvensene vi skal se nå, de begynner vel å bli litt kjent etter hvert. Så vi antar at tyngdeakselerasjonen er konstant, og la oss bare kalle den for G. Da, som en konsekvens av det, egentlig, jeg har nevnt det noen ganger, hvis vi antidereverer denne G-en, så får vi en funksjon som ser sånn ut, at vi får G ganger T pluss en startfart. Og så får vi i tillegg en posisjonsfunksjon som ser sånn ut, lik en halv gt i andre, pluss v0t. Så kan vi godt slenge på den s0en der. Det er posisjonen når tida er lik 0. Det er de logiske konsekvensene vi får med de definisjonene vi har, og de antakelsene vi har gjort om definisjonene. Og dette her,
gir blant annet en forutsigelse om at vi kan uttrykke tyngdekraften som et uttrykk. Og så støtter jeg meg litt på den videoen som er før her. En forutsigelse, hvis du slipper noe fra høyden S0, da er startfarten lik 0. Da sier disse logiske konsekvensene her at vi har et uttrykk for denne tyngdeakselerasjonen. G lik minus 2 ganger S0 delt på T i andre. Så kan vi velge en høyde og måle tiden det tar, og regne ut og få et uttrykk for G. Og det betyr at vi er veldig interessert i å teste det her, teste denne forutsigelsen. Så vi er interessert i å gjøre et eksperiment her. For å avgjøre om dette her stemmer med virkeligheten. Så vi lager et eksperiment. Vi tar mange forskjellige ting. Vi lar mange forskjellige ting falle mot bakken. På forskjellige steder på jorda helst. Og så må man jo selvfølgelig være klar over det her med luftmotstand, da. At det kan være med på å påvirke resultatet. Men hvis vi prøver oss å se egentlig, skal vi se, vi prøver å se om denne uttrykket her, g lik minus 2s0 delt på t i andre, om det blir det samme tallet hver gang, eller cirka det samme tallet hver gang. Hvis det viser seg gang på gang, så får vi g lik den samme akselerasjonen med mange ulike ting vi slipper ned fra forskjellige høyder, på forskjellige steder på jorda, så kan vi si at eksperimentet har suksess. Ikke sant? Og hvis det er suksess, skal vi se, så hva fører det en sånn suksess til? Til at faktisk det stemmer i mange veldig forskjellige forsøk? Jo, det fører til at vi har styrket teorien om at antakelsen her stemmer. Vi har ikke bevist de, men vi har styrket de. Og jo flere eksperimenter vi kjører med suksess, jo mer får vi styrket det her. Men det kunne godt hende at vi får fiasko her. For eksempel hvis vi ikke hadde sagt noen ting om luftmotstanden. Det er kanskje merkelig å ikke si noe om det, men la oss anta det at vi ikke hadde sagt noen ting om luftmotstanden. Da ville vi få fiasko her, fordi hvis vi slipper en utslått paraply fra andre etasje i en bygning, slipper den ned på bakken, så vil jo selvfølgelig luftmotstanden gjøre at vi får en annen G her. Og da kan vi godt kalle det for fiasko, for vi får ikke den samme G-en hver gang. Og hva slags konsekvens har det? Jo, det har jo en konsekvens opp hit. Det må bety at antakelsene våre her ikke stemmer helt. Ikke sant? Så du må endre noe her. Du må for eksempel ta inn det her med luftmotstand, og så må du eventuelt gjøre nye eksperimenter i vakuum. Du pumper ut lufta fra et rom, og så gjør du eksperimenter på den måten. Eller du kunne anta at du hadde luftmotstand, og så lage en ny antakelse om at du har luftmotstand som ikke er lik null, og så modellere det her på en slags måte. Og det her kaller vi for matematisk modellering. Så disse logiske konsekvensene her, de kaller vi for en matematisk modell. Det er en modell av virkeligheten. Så det er jo ren matematikk det her. I utgangspunktet så kunne du godt skrive opp det her, og ikke si noe om at det her hadde med virkeligheten å gjøre. Men nå har det det.
Dette er matematikk knyttet til virkeligheten. Det er en modell av hvordan en bit av virkeligheten oppfører seg. Og dette arbeidet med å utvikle matematiske modeller, det kalles for matematisk modellering. Og det kan godt hende at den må gjøre mange runder her, rundt i ring, med kanskje noen suksesser og noen fiaskoer, for å nøste opp mer og mer kunnskap om hvordan virkeligheten er.